Hei alle førsteårsstudenter på lærerutdanning på Høgskolen i Østfold. Før dere møter til undervisning om digital studieteknikk, så det et par ting dere må ha gjort på forhånd. Det første, det at dere må gå til portaloffice.com, og da kommer du, etter du har logget deg på med ditt Høgskolen i Østfold brukernavn og passord, så kommer du fram til en side som ser noe i nærheten av ut som dette her. Da må du installere den nyeste versjonen av Microsoft Office 2016, eller Office 365 om du vil. Når du kommer inn her, så kan du trykke opp i høyre hjørne på installer Office-apper, og da går du ned og velger Office 2016. Hvis du har Mac, så det mulig at den heter Office 2015, men uansett så kan dere gå inn der. Det nemlig sånn at dere kan laste ned 5 versjoner av Office 365, til de devicene dere foretrekker å studere på. Så det må være på plass, det må være installert før dere møter til digital studieteknikk. Så det 2 ting til jeg vil også dere skal gjøre på forhånd. Det at dere går inn på smarttelefonen din, uansett hvilken type telefon du har, så går du inn og så laster du denne Office Lens-appen. Den gratis. Og jeg vil også at du går inn og laster ned OneNote-appen på smarttelefonen din. Den også gratis. Når du har installert disse 2 appene på smarttelefonen din, så går du inn, starter det opp, og så logger du på med din Høgskolen i Østfold Office 365-konto. Altså feed-in-loggingen. Og det vil jeg også at du starter Word, og også der logger deg inn med din Office 365-konto. Har du problemer med dette her, så kontakter du veiledning som tilgjengelig på de tidene som står på skjermen nå. Det altså sånn, når du går på veiledning, så går du i en nettleser, skriver du inn den adressen som du ser på skjermen, appearin.ikt.muk, til de tidene som står på skjermen. Datamaskinen vil da spørre om den får lov til å bruke mikrofon og webkamera på datamaskinen din. Det må du si ja til, men så kan du gå inn der og så kan du få veiledning til hvordan du installerer det du trenger før vi møtes til forelesning om digital studieteknikk. Jeg heter Magnus Nord, jeg gleder meg til å se deg. Ha det bra!